Det gikk 5 år fra de første historiene begynte å gå i partiet, til unge Høyre-lederen måtte gå av. Hvordan kunne det skje, spør Høyre seg selv. Vi gir spørsmålet til statsministeren. Og så diskuterer vi om arrangerte ekteskap bør være ulovlig. Velkommen til Politisk kvarter mandag morgen. Erna Solberg, dersom du hadde fått den kunnskapen Høyre hadde om Kristian Tonning Rises framferd, kunne han da blitt gjenvalgt som ungdomspartileder og blitt stortingskandidat? Nei, jeg mener at han ikke kunne blitt noen av de delene på det tidspunktet. Så er det jo sånn å si at det var jo et fåtall personer som visste om eller hadde hørt et varsel i 2013-14 knyttet til noen enkeltsaker. Og der har vi sagt at der skulle det vært reagert. Det skulle vært fulgt i retningslinjene vi har. Sakene skulle vært undersøkt nærmere. Det skulle vært rapportert mer, og så står det påstand og påstand om hvor langt man har egentlig forsøkt å rapportere om saken. Når burde du ha fått vite det? Ja. Det er et stort tema, så jeg har lyst til å si at jeg synes det er litt underordnet tema, egentlig. Jeg burde sannsynligvis ha fått beskjed om at man jobbet med en sak på Høyres, altså mellom Høyres generalsekretær og unge Høyres generalsekretær, da Trond Helleland ble involvert for å ha en samtale med Kristian. Men da er du i desember 2017, det er ganske nylig. Det er 22. desember. Dere har versert historier og bekymringsmeldinger om det dere kaller signal i partiet helt siden 2013, eller i alle fall 2014. Hva er din forklaring på at dette ikke fikk konsekvenser på det tidspunktet? Da? Det er jo det vi ikke kan ha en god forklaring på, for det burde vært reagert. De varslene burde vært undersøkt bedre, og det har vi også lagt oss helt flat og beklaget at det ikke ble gjort. Den gangen gikk det varsler til ganske spesifikke varsler til Unge Høyre først, og til valgkomiteen til Unge Høyre. Det ble jo da gjort intervju, det ble gjort noen undersøkelser fra de som fikk varslet på det tidspunktet, men man gikk ikke grunnig nok og langt nok inn, sånn at man fikk avklart hva som faktisk hadde skjedd, og at det fikk ikke noen konsekvens for Kristian på det tidspunktet. Der burde vi ha gjort en helt annen jobb. Og så burde vi nok på noen av de punktene som har vært mye mer generelle, de mer bekymringsvarslene om at han har hatt for mye kontakter med for unge jenter i en periode når han har vært full på arrangementer i regi av Unge Høyre. Og der burde de bekymringsvarslene som var generelt om hans oppførsel lede til at man gikk grundigere inn i saker. Men dette er jo... Hva er din forklaring på at det ikke skjer da? Det er det jeg lurer på. Ja, vet du, det er jo vanskelig å si forklaring. Forklaringen er at ingen satt med et helt bilde. At det er ulike personer som har fått deler av bildet og ikke sett en systematikk. Og så har jo dette vært spørsmål som internt i Unge Høyre har vært adressert overfor Kristian, og han har også endret i perioder oppført seg annerledes. Han har blitt adressert internt i Unge Høyre, men det burde altså vært fullt tettere opp, og i tråd med våre retningslinjer så burde man ha gått grundigere inn i disse sakene. Kan det handle om at en vil skjerme et politisk talent? Jeg har ingen indikasjoner på at det er en årsak til det, men det kan være at man, fordi man har sittet ulike personer har sittet med enkeltepisoder, har ikke sett hele bildet. Og så tror jeg også at vi i Høyre, altså dette har vært primært til Unge Høyre, vi i Høyre har jo også sett at vi har hatt saker parallelt. Vi har hatt flere saker med personer av ulik alvorlighetsgrad som vi har behandlet etter retningslinjene. Og det har kanskje vært en liten sovepute for oss, fordi at vi har trodd at for det har fungert i andre sammenhenger, så har vi trodd at retningslinjene våre var kjent, det var jobbet bedre med, og vi har hatt et system hvor vi har revidert våre etiske retningslinjer, vi har diskutert tema seksuell trakassering, vi har jobbet med kulturen, men vi har åpenbart ikke klart å nå igjennom helt. Det virker jo som om det først skjer noe fra Høyres side i denne saken, først etter at Aftenposten begynte å interessere seg for den. Nei, det er jo ikke riktig. Disse spørsmålene ble adressert fra Unge Høyres leder til Unge Høyres generalsekretær til Høyres generalsekretær i slutten av november, og det var før Aftenposten begynte med saken, hvor hun ba om veiledning for hvordan hun skulle håndtere saker knyttet til dette. Det kom nok fordi vi hadde diskusjonen rundt MeToo. Vi hadde da en grundig diskusjon, hadde Unge Høyres sentralstyre hadde det. Den saken tok jeg også opp i vårt sentralstyre 19. til 20. november, hvor vi også var tydelige på hva som, at ting måtte tas på alvor, at ting måtte rapporteres, ting måtte håndteres. Så det ville
ja. Det tatt grep uten medias rolle? Altså, vi vet aldri hvor sterke grep, hvor man hadde kommet så langt ned og vært såpass direkte overfor Kristian på saken, hvis ikke også media hadde interessert seg. Men saken begynte altså i en behandling før dette kom. Mm. Men parallelt så har jo Aftenposten stilt noen spørsmål som har bidratt til at nok også oppmerksomheten er blitt enda større. Men den kommer altså til parti, det sentrale partileggingsnivået da i slutten av 2017, mens en har bekymringsmeldinger allereie fra 2014, kanskje 2013. Har du noen refleksjoner rundt hvorfor så alvorlige opplysninger om en så sentral politiker ikke når fram til partileggingen og til deg? Nei, vi etter våre retningslinjer så skulle jo de sakene som kom, eller den ene saken som er primært omtalt i 2014 og de varslene som var da, så burde jo de også vært rapportert lenger opp. Og der er det påstand mot påstand at generalsekretæren i Unge Høyre sier at han har tatt det opp med vår generalsekretær på det tidspunktet. De er uenige om det, og det kommer vi faktisk ikke til bunns i. Tror du noen kan ha tenkt at det er best at Erna og partiledningen ikke vet? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det er den type. Jeg tror at her har man ikke sett alvorlighetsgraden, gått dypt nok og stilt de spørsmålene som man skulle gjøre. Og fordi vi har hatt andre saker som har pågått parallelt og vi har gjort det, så har jeg ingen grunn til å tro at det er noen årsak til det. Men det virker som om det er et mønster her i norsk politisk parti. Vi kan se på det som har skjedd i FRP nå, for eksempel, at partiet tar ikke grep selv om kunnskapen om trakassering finnes i partiet. Men da har vi også hatt flere saker hvor vi har tatt grep, hvor det er saker som er håndtert. Og som senest på vårt sentralstyremøte rett etter jul, og så var rapportert på når vi gikk gjennom de etiske retningslinjene. Og disse varslene som er kommet inn nå, de er fordelt over 6 år. Der er episoder, der er noen som har vært der tidligere, men mange av disse har jo ikke, er det ingen indikasjon på at det har vært noe kjennskap til i organisasjonen. For det vi har gjort nå, ved å legge listen lavt for varsling, ved å være tydelig på at vi skal høre varslende sak, og vi skal ikke gjøre noe med de sakene uten at varslene er med på det, så tror vi har fått flere saker som ikke før har vært snakket om i det hele tatt. Ja, nå har dere fått 21 varsel i partiet i de fleste av velkomne i januar. Da. Det er 10 mot den avgåtte ungdomspartileieren, og så er det varsel da, mot 11 andre. Sier dette noe om en ukultur i Høyre? Det sier i hvert fall at vi nå får varsler for det vi har hatt en veldig tydelig linje på at nå vil vi ha frem alle saker som folk har det vondt med. Det sier at vi bør ta bedre tak i kulturen i deler av partiet, men det sier også at det tror også at det er sånn at det er en del av utfordringen i ungdomsmiljøer er at det er grenseoverskridende adferd, og at vi må være flinkere som voksne. Betyr det at alle disse 11 andre gjelder ungdomspartiet? Nei, jeg vil ikke gå i detalj om det, for det er litt ulik alvorlighetsgrad og litt ulike personer knyttet til dette. Okay. Takk for at du kom, statsminister og Høyre-leder Erna Solberg.